Hei alle sammen, og velkommen til denne tredje samtalen vi skal ha her på Nasjonalbiblioteket om pest og pandemier, historisk og i samlingene våre. Vi har sett litt på oversikten over pesten, pandemien, epidemien og de smittsomme sykdommene sånn som de har vært, og vi har snakket om hvordan dette er en helt grunnleggende del av den menneskelige erfaringen, av forestillingene våre, helt tilbake til antikken og tilbake til de eldste skriftlige kildene. Men nå er jo ikke sånn at Norge er Hellas, altså vår skriftlige historie strekker seg ikke 4 eller 6 tusen år tilbake igjen. Så når vi som Nasjonalbibliotek skal gå inn i vår samling, så er vi mer i mye nærmere vår tid for å finne det. Og det vi skal kikke på nå, det er selve pesten. Den store pesten, sånn som den har framstått i Norge. Og selv om vi hadde pesttilfeller i middelalderen som vi kjente, og selv om det finnes spor av smittsomme sykdommer og pest også fra arkeologiske funn fra bronsealder og eldre, så er det ingen tvil om at den store pesten i Norge, det er svartedauden. Det er pesten med stor P. Og den treffer oss altså ikke i 1349, men i 1348 fra Oslo og Bergen. Det vi skal se på i dag, det er hvordan den har skapt bildet av pest og smittsom sykdom i Norge da og i 100 år etterpå. Og her har jeg med meg da historiker og forskningsbibliotekar Bente Lavoll her ved Nasjonalbiblioteket, og hun er ekspert på nettopp dette. Og da må jeg starte med å spørre deg, Bente, hvis jeg skal prøve å finne den viktigste kilden, altså den viktigste kilden til vår forestilling om svartedauden, hvor bør jeg gå da? Da tror jeg rett og slett vi må gå til denne boken her. Svartedauden av Kittelsen. Den kom første gang i 1900, og den ble utrolig viktig for hvordan vi ser svartedauden. For her, vi skal begynne å bla kanskje litt. Ja, for du har en til her. Ja, med en. For denne her er veldig flott. Den kom i 1901, men er ikke så bladvennlig. Så denne her så kom faktisk i 1900. Betyr det at vi snakker om en slags bestseller? Altså en bok som ble lest av mange? Ja, det vil jeg tro altså. For dette her er jo spektakulært. Ja. Dette er viktig. Og jeg har gjort noen sånne oppslag her. Jeg tror liksom alle har en favoritt av disse her pestfremstillingene. Og jeg vet ikke du, Aslak, hva du liker best eller verst? Nettopp, for dette er bilder jeg har sett tilbake i lesebøkene til farmor mi og farfar min og sånt fra gammelt da. Dette er pesten som, for dette er pesten, ikke sant? Dette er pesta. Pesta? Pesta, ja. Hunnkjønn altså? Ja, dette er en kjæring. Pesten, og går det gjennom hele verket? Nei, eller på en måte Kittelsen har brukt veldig mye denne pesta, denne kjæringen. Men Kittelsen har jo tatt dette fra pestsagnene, altså folketradisjonen. Og han tok dette fra Andreas Faye, som publiserte første gang norske folkesang i 1833. Så det som skjer, bare så jeg forstår dette, jeg er en enkel sjel, dette er altså i 1900, så lager Kittelsen, den store tegneren, han lager dette verket her, en blanding av tekst, dikt og tegninger, fantastiske tegninger. Ja, det er helt fantastisk. Som er en beskrivelse av svartedauden, og som blir svært populære, både tegningene for seg og forestillingen av dikt og så videre. Men dette, denne pesta, ser du, det kommer fra folkesangen og Andreas Faye. Det kommer fra folketradisjonen. Men hvor gammel, når du sier folketradisjonen, hvor gammel er den? For dette her med pesta, det er gamle vandresang. Så dette var over hele Europa. Så så han for seg at pesten på en måte var en vandrer. Og det kunne være denne kjæringen, men det kunne også være to barn, det kunne være en mann. Så det er nødvendigvis ikke dette her som Kittelsen har grevet så fattig, at det var en dame. Så Kittelsen har valgt å gi det, pesten veldig sterkt hunnkjønn, rett og slett. Men er det, når du sier at det er vandrehistorier som han fremstiller her, er det, og det europeiske, er det noe spesifikt norsk med dette? For dette her er jo, presenteres jo veldig nasjonalromantisk, i hvert fall, altså nasjonalt tragisk, kanskje mer enn romantisk, men det presenteres jo som norsk. Ja. Er det spesifikke norske sang vi kjenner? Ja, eller på en måte grunnsangene er jo at det kommer en vandrer med en lime og en kost. Eller så må pesten fraktes over en elv av noen. Den kan ikke selv reise over land. Men det som skjer når de kommer til Norge, så tar jo disse fortellerne tar tag i sangene, eller forestillingen, og presenterer det på sin måte. Og det traderes jo, ikke sant? Det fortelles fra generasjon til generasjon, så det endres.
Nettopp. Så at de setter sitt preg på det. Så dette er på en måte veldig sånn, folkekultur. Og det blir jo samlet inn på 1800-tallet. Ja, så dette er dette med tilbake på 1800-tallet, hvor man dokumenterer eventyr og musikken og sangen og myter og språk. Altså alt som er rundt det, som jeg skriver. Så det er det arbeidet Kittelsen bygger på. Men disse sangene, for du sa noe når du sier at for eksempel sånn bilde som har tatt opp her og ser, hvor man, denne mannen blir bedt om å frakte pesten over. Ja. Han spør, så vet jeg vet, om... Kan jeg da få noe til gjengjeld? Ja. Kan jeg slippe å dø? Ja, han gjør det. Hva svar får han? Ja, han skjønner jo at hvem han har ombord. Ja. Han skjønner dette her. Og, og pesten sier da at han slår opp i boken og ser og finner navnet. Og da er det ikke noe han kan gjøre. Nei. Da er han tatt. Men pesten sier her i en utgave, så sier han, men du skal få en mild død. Du skal ikke få en voldsom død. Nettopp. Så han får en slags tjeneste for arbeidet han har gjort. Så han, men han ror pesten over til gjengjeld. Du kan ikke få leve, men du kan få dø fort. Ja. Så han, når han går hjem, så sovner han stille inn, rett og slett. Men det er så det er vanskelig å høre deg snakke om dette og se dette uten å tenke på det som har vært inne på tidligere, altså at det finnes noen menneskelige grunnforestillinger som er veldig gamle for dette her. Altså, ideen om at døden blir fraktet eller fraktet over en elv, det er jo tilbake til gresk mytologi og Styx og alle disse her. Og for så vidt også i Helheim. Altså, denne elven og døden, den må jo være en eller annen sånn universell følelse av at det å krysse en elv er veldig, veldig avgjørende. Ja, for det viser jo at denne pesten den kan jo ikke reise over vann. Nei. Den kan ikke reise over en elv, den kan heller ikke, det er et eller annet med elven, så er en slags derne... Barriere. Ja, så du tror at det bygger på at de vet, de har en intuitiv kunnskap om at den reiser ikke over vatten alene. Nei, kommer med mennesker. Den gjør ikke det, den kommer med mennesker. Ja, det er jo riktig. Og det er jo også forestillinger om, fra samiske sang, om at når pesten kommer til landet så, med skip, så kommer pesten rullet inn i tøyruller som en slags slim. Så da på en måte, og hvis man da er snarådig, og det er man ofte i samiske sang, så ser han dette her, og så hiver han kanskje tøyrullen over bord. Og da kommer det opp, det er en fantastisk ting, da kommer det opp en slags lite menneske. Altså pesten tåler ikke å være i vannet, eller dette slimet løs. Og så står det der, og så prøver å komme opp, tre ganger selvfølgelig, det magiske tallet, og så forsvinner det. Så da kan en overliste pesten, og det ser en ofte i de samiske sangene, at man kan lure pesten, du kan dreve pesten. Men jeg skjønner at dette er et spekulativt spørsmål, men likevel, altså hvor mye av dette tror du er samtidig med pesten? Altså, hvis vi ikke ser på Kittelsen som er 400 år, 500 år etter og så videre, den siste pestutbrudd i Norge er jo på 1600-tallet, midten av 1600-tallet. Men tror du at folk hadde disse forestillingene allerede mens pesten herjet, eller tror du det er en slags sånn retrospektiv mytologisering? Jeg vet det er vanskelig å si, for når pesten herjer så er vi jo i middelalderen. Ja. Ikke sant? Og da har vi jo de sterke bildene, de religiøse bildene, eller de kirkelige bildene, for å si det sånn. Og da er det jo på en måte, pesten er jo Guds straff over menneskene. Ja, for det synes jeg er interessant, det synes vi skal gå til, for dette er jo folketradisjonen. Og hadde du lagt dette frem på 1600-tallet, altså etter reformasjonen, så kunne du fort risikere å bli sett på som kjetterske i en eller annen forstand, for du blander inn, du skaper på en måte magiske vesener utover Gud, ikke sant? Men samtidig med dette så er det jo, som du sier, de religiøse forestillingene sterke. Og der har vi jo kilder. Ja, der har vi kilder. Kan du vise meg hvordan? Hvis en tenker seg, dette har vi jo ikke her, for dette bildet er jo tatt fra et alterskap i Ringsaga kirke. Fra ca. 1520 til lagt i Antwerpen. Og her ser vi hvordan en kunne se for seg pest. Dette er de to vernehelgene mot pest. Det er Sankt Sebastian, og så er det Sankt Trokkus. Og disse viser pest på forskjellige måter. Her ser en hvordan da Sankt Sebastian er truffet av Guds straffende piler. Nettopp. Han er blitt skutt med piler. Så dette er rett og slett Gud som har sendt pesten til
San Sebastian ja. Med pil. Ja, det er jo på en måte det. San Sebastian døde jo egentlig ikke av pest, han var en soldat på 300-tallet, ja. Men sånn ble det tolket. Og det er jo også bilder av Maria for eksempel, som har på seg en beskyttelseskåpe, og beskytte mot Guds straffende piler, mens da menneskene søker tilflukt under hennes armer. Akkurat. Så dette her er sterke bilder. Og så er det også St. Rochus. St. Rochus, du ser faktisk at han er pestsyk. Ja, jeg ser. Han har en bild. Ja, han har en bild på låret som han viser frem. Ja. Og St. Rochus var et pestoffer på slutten av 1300-tallet, så han levde under pesten i Italien. Altså, det var den store pesten? Ja, den store pesten, svartedauden. Som jo forrige som vi lærte her tidligere, er to pester. Ja. Det er byllepest og lungepest som går samtidig. Men vi ser at Rochus er jo tydelig fått en bylle her. Mm. Han er byllepest. Og han, men det som er morsomt her, det er jo at han helbreder. Han er en helgen, han helbreder. Men så blir han syk selv, og så søker han tilflukt i ødemarken. Og så det som skjer da, er at det kommer en hund og gir han brød. Og så kommer der en engel og... Her står jo bare engelen og peker på han, men det er også fremstillinger der faktisk engelen driver med urtemedisin og legger på med liten skje på der byllen til Rochus og helbreder. Og dette er altså fra en altartavla i Ringsaker. Ja, kirke. Hva tid var den datert? 1520 cirka, ja. Så i 1520, ja. Før reformasjonen, det helgen har drevet jo ikke så mye med etter det. Nei. Så helt i siste rest så lager man dette, og så sitter menigheten. Ja. Og dette er før, det synes jeg er viktig, dette er før den siste pesttilfellet. Sitter altså og ser opp på disse helgenene, som både representerer beskyttelsen mot pest, men også det å bli rammet av pest. Ja, som offer. Og interessant synes jeg også, du peker på at altså, mens San Sebastian er symbolsk rammet av disse pilene, altså Guds straff for å komme, så er jo dette mye mer rent praktisk medisinsk. Ja, virkelig. Her er byllen. Virkelig et sånt overgangsfenomen. Så dette er sykdommen, mens dette er ideen om Guds straff for dem. Men det slutta vel ikke med reformasjonen? Nei, det kommer jo ikke det. Og vi har jo, eller det eldste på en måte boken vi har, som vi nevner pest, det er jo de missale fra 1519. Ja. For der er det messa mot pest. Og det er samtidig med dette, altså det 1519-1520-tallet, dette er på slutten av den katolske kirken i Norge, hvor man lager missaler og brevarer i disse to store, første norske bøgene. Men hva skjer etterpå da? Ja, og så får vi jo reformasjonen og 1537, og jeg har tatt med en bibel fra 1633, det er Kristian den 4. Kristian IVs bibel. Ja. Dette er ikke en dumme bibel, det kan vi være enige om. Nei, den er jo veldig solid, for da, den første bibelen som kongen utgav på kirken utgav, kom i 1550. Og den er jo veldig praktfull, og den har vi utstilt ned i den første utstillingen. Ja. Men den har ingen kommentarer, og ingen fortaler. Så når Fredrik den andre kom inn, og Kristian den tredje, så setter de inn masse kommentarer. Og fortaler, ikke sant? Så da er det ikke bare Guds ord alene. Nei, det er grundig pakket inn. Da er det den offisielle tolkningen av Guds ord som kommer. Ja, virkelig. Og det ser vi her, når det gjelder pest, skal vi se. For da får vi denne forestillingen i dette Johannes' åpenbaring. Den siste, det er jo fortellingen om de siste tider. Ja. Dette her er da seilet blir brutt av lammet. Altså vi her, der sitter Gud og Guds lam, så er jo Jesus, og han bryter disse seilene på disse forferdelige ting, prøvelsene som skal komme i de siste tider. Ja. Og noe av det som kommer er jo de apokalyptiske rytterne. Og dette er et motiv som er kjent også for Albrecht Dürer, sine apokalyptiske ryttere. Mm. Og han lagde en veldig kjent apokalypsefremstilling med 15 bilder i 1498. Mm. Og denne her, dette her, mønstret fra den, ser han igjen, igjen og igjen og igjen. Og i 1550, men her ser vi det i 1633, og det er også i 1589. Og her ser vi de rir frem. Og det er de prøvelsene som skal komme over. Og du kan se den som er pesten, eller den, i teksten så står det ikke pest, for dette er grunnteksten. Men her, den fjerde plage, pestilens og døden. Akkurat, så her har altså kongen gitt teologene til kongen. Dette er jo den tiden hvor man skal, som han sa i England, jeg tilbyr Gud på den måten kongen eller dronninger sier at jeg skal gjøre det. Altså, og her har da teologene til kongen, de har rett og slett gitt en tolkning av hva slags plager som kommer,
Og da er den fjerde er pesten. Er han avbildet òg? Kan man se pesten? Ja, du kan jo prøve å gjette hvem som er døden her. Der er bildet av en mann med en bue. Ja, det er Hoseierskrans. Ja. Og så er det en med sverd. Og det er ufred og slakterier av menneskeslakt. Og så er det dyrtid med en vekt sant, som måler. Ja, ja, ja. Og dyrtid og hungersnød. Så dyrtid er òg en av plagene? Ja. Det er litt sånn som 1972, nei til ESE og dyrtid? Ja, det er litt om det. Hvordan det er dyrt å kjøpe mat. Ja, allerede. Det visste jeg ikke. Og hvor er den siste? Her ser du. Og det ser du, det er et makabert. Det er den blakke hesten. Den gulbleke hesten. Den blakke hesten. Du kan ikke se det her, for det er ikke fargelagt. Nei, men det er også... Du ser det er et halvråttent skjelett. Som rir på, ja. Et makabert halvråttent skjelett. Så det er faktisk da framstilt som at døden er nærmest et pestbefengt lik, eller en død som har dødd av pesten. For det skjer jo når mange dør på en gang, så det er jo problemer med å få begravd. For et problem med pesten, det var jo at du fikk en ond, brå død. Men hvem så disse bildene? De så de som så i disse biblene. Og hvem så i disse biblene? Nei, det er jo det store spørsmålet. De så på det de som hadde. Disse ble jo, denne her ble trykt i 2000 eksemplarer. 2000? Ja. Du er klar over at, at man hadde vært på bestsellerlister i norske aviser i dag hvis man hadde trykt? Og den, men alle kirkene måtte jo kjøpe dette her. Nettopp. De skulle kjøpe det. Ja, ok, så det er kirkenes jobb. Eller privatpersoner. Men ligger de åpne i kirker? Kan jeg gå inn i kirker på den tiden, sånn som man kunne med saler, og gå inn og se på bildene? Det kan du ha hvis ikke presten hadde tatt det med seg hjem. For det var jo et problem med disse biblene, kongebiblene, at prestene tok dem med seg hjem. Aha. Og det klager jo Fredrik den andre på, at han må lage enda flere nye serier, for de forsvinner jo hele tiden, de blir utslitt. Så denne altertavla har antageligvis folk mye lettere tilgang til enn bildene i Bibelen. Ja. Men fortsetter det? Altså, kan vi se dette videre? Altså som pesten som en del av... For her, som du sier, her er det jo rett og slett at man går inn i samtiden og sier jo, av plagene her, så er pest. Ja. Det er en av de. Men så forsvinner jo pesten. Men er den fortsatt en del av de bibelske forestillingene? Ja, den er det. Men noe av det så er jo at dette står i kommentarene, og det er i bildene. Ja. Og i fortalene. I denne fortalen står det til og med at pesten, pest og byller. Så det er veldig konkret. Da er vi på byllepesten. Men det viser jo på en måte at disse bildene er veldig aktuelle, eller kommentarene tilhører tiden. Ja, det er liksom ikke sånn evighetsperspektiv. Ja, det høres veldig samtidig ut. Ja. Ja. De senere fremstillingene, for det dukker opp i teksten, hva var det du skjedde? Ja, da kommer jo i nye oversettelser i 18-19 av det Nye Testamentet. Mm. For der er Johannes Åpenbaring jo den siste boken i Nye Testamentet. Ja. Der kommer pesten inn, der står den i teksten. Ikke bare som kommentar. Nettopp. Døden, pesten er en av de tingene døden har med seg. Nettopp. Og så kommer det, og så det er på en måte også noe som mange leser. Mm. Virkelig sånn som vil gjøre inntrykk, tenker jeg. Ja. Men så kommer det også bilder av pesten igjen i disse billedbiblene. For i 1840 så kommer det to billedbibler i Norge. Den ene er den her fra 1840. Det er egentlig tysk, oversatt fra tysk. Og de har bilder av disse fire rytterne som vi ser her. Her ser vi døden med som mannen med jorden. Mannen med jorden, ja, og fortsatt innskrok nærmest dødningaktig fjes, ja. Men det er også, jeg må bare si noe om sagnene her, for her der er faktisk sagn i Romsdalen som forteller at pesten kommer som en rytter med en stor ljå og drepe. Så da er det kommet inn i folketradisjonen. Nettopp. Så det er jo noe sånn som dette her. Så det betyr at denne, rett og slett denne mannen med ljåen forestillingen, altså døden som mann med ljåen, som jo finnes veldig sterkt i ulike folkekulturer, og pesten, er ofte et og samme figur og symbol. Ja, og fordi at den har den som kom inn i Bibelen i 1819. Men jeg tenkte ikke bare denne her, de apokalyptiske rytterne. Her er det bildet av David som folketelling. Ja. Kong David fikk for seg at han skulle telle folk for å vise hvor mange folk han hadde. Ikke sant? Et stort hovmod. Og dette liker ikke Gud. Han liker ikke hovmod. Nei, nettopp. Nei, så da får David beskjed at han kan velge mellom tre straffer.
Jaha. Enten så kan han få hungersnød i 3 år, ja. Han kan få liksom krig i 3 år, eller så kan han få pest i 3 dager. Og hva velger han? Hva tror du han velger? Altså, jeg tror jeg ville valgt hungersnød, men han velger pest. Men han skjønner jo ikke hva han velger, for da sender i 3 dager, så kommer denne engelen som vi ser her med et sverd og meier over dem og dreper 70.000 mennesker. Og når engelen henger over himmelen over Jerusalem og skal gå løs på Jerusalem, så ber jo David om nåde, ikke sant? Han ber her. Du ser han ligger her og ber. Og da stopper Gud pesten. 70.000. Akkurat. Men dette her er det også i sangene. Det er et sang, det er noen sang som går på at de finner en kirke i skogen, det ringer en klokke. Sånn, så finner de en kirke som har låget øde siden pesten. Ja. Og så går de inn der, og så vanligvis så møter de da en bjørn, så henger de bjørnskinn på veggen. Men i noen sang så kommer det en engel, så står det en engel i rommet, som henger på himmelen og sier, og dette er 300 år etter pesten, og sier at det skal komme en ny pest. Så er like ille. Og dette må han jo tenke kanskje er minner om David. Om David. Så det som egentlig skjer her i de bildene du viser oss når den startet i kittelsen og pesta og folkesymbolikken, og så går vi over i de bibelske bildene her, er at det går egentlig ikke an å skille dem fra hverandre. De påvirker hverandre reelt sett. Ja. Og så har de også felles type røtter i mer evige sangen og mytologier som dels finnes i Bibelen og andre plasser. Men jeg må spørre om en ting til før vi gir oss. Ja. Dette er altså kildemateriale som finnes på Nasjonalbiblioteket, men finnes det også, holdt på å si, mer populærkulturelle framstillinger av pesten enn dette? Enn dette her, ja. Denne her ble jo ganske populær. Ja, det er veldig vanskelig å se for oss, men gjør Bibelen som populærkultur, jeg skjønner det, men la oss si, ikke religiøse da. Ja, da har vi, det ble også lagt en annen Bibel i 1840 av Gullberg og Dostojevskij. Og de hadde en Bibel med 100 bilder, og de skrapte sammen 100 bilder. Og et av det de brukte i Bibelen, på pesten, på kong David og folketellingene, det er dette her bildet her. Her ser vi da hvordan da det står en person der og vrir seg i hår, eller vet ikke hva han gjør, men han i hvert fall drar seg i håret. Og det er et bilde av Poussin, et kjent maleri. Nettopp. Men det morsomme her, i Skillingsmagasinet, året etter i 1841, så illustrerer det pesten i Aten. Nettopp. For dette er en artikkel om denne kunstneren Poussin, for da gjenbruker Skillingsmagasinet materialet de har fra Bibelen. Aha. Og så presenterer det her. De gjenbruker også det bildet de har i Bibelen om de apokalyptiske rytterne. Så det du viser meg her, det er at disse illustrasjonene, de apokalyptiske rytterne, og altså her, som du viste for litt... Døden i Aten. Pesten. Pesten i Aten, ja. De eksisterer altså i en... situasjon hvor de både brukes i Bibelen til religiøse fremstillinger, men også i Skillingsmagasinet som illustrasjoner til fortellinger. Fortellinger, ja. Rett og slett. Så illustrasjonen, den lever på en måte sitt eget liv, og former i begge plasser bildet vårt av pest. Ja. Og da kan man jo tenke at hvis folk har dette i hodet med de 4 apokalyptiske rytterne, og ser dette bildet, så vil det kanskje ringe noen klokker, men det er jo ikke dette her. Det er det hele tatt, nei. Ja. Da må vi slutte der. Det som vi har kikket på nå, det er hvordan pesten framstilles i de kildene vi finner på Nasjonalbiblioteket, og de tidlige framstillingene og framstillingene av de gamle pestene. Mye av dette er også tilgjengelig på NBNO, og det er ikke minst tilgjengelig i tidslinjer vi nå har lagt ut, med dokumentasjon fra samlingen vår på hvordan vi har sett epidemier og pandemier gjennom historien.